Igjen, og velkommen tilbake til en ny video. Da, yo, what up? Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal jeg da endelig svare på deres spørsmål på Instagram, for jeg lovet dere et bilde her på Instagram for to uker siden. Og jeg har fått inn godt over 260 pluss pluss kommentarer. Utrolig mange dårlige kommentarer, som... Nei, bra kommentarer. Som jeg da skal ta og svare i dag, så jeg har plukket en del enkle kommentarer som er mest relevant, kan man egentlig kalle det. Som jeg skal ta og svare i dag på dem. Så da egentlig bare tar vi og hopper rett inn i kommentarene. Men hvis du ikke følger meg på Instagram, så bør du ta og gjøre noe også. For da skal jeg ha giveaway på den her. En Blue Yeti Blackout som inkluderer Watch Dogs 2. Jeg vil også nevne at dette er den perfekte pakken for deg som ønsker å drive med YouTube eller streaming. Så da bør du virkelig følge meg på Instagram. Hvis ikke, så blir jeg jævlig i meg. Som jeg grin. Så slag det til pappa og mamma. Så følg meg. Men Panda Is Love har et spørsmål hvor han spør: hvordan var du som liten? Og det er egentlig akkurat samme som nå. Ganske tilbakestående, rar, dum og skikkelig ikke tiltrekkende person. Kan man vel si. Finner ikke mye mandigere her for å si det sånn. Så der har du meg som liten. Men jeg er glad i å trene og lage mat. Det kan ses. Og spille datamaskinspill. Så der har du meg. Det er også en haug med folk som lurer på hvor jeg kjøper klærne mine, og det synes jeg egentlig er ganske smigrende. Jeg føler det at deres kommentarer på hva jeg kjøper klær og sånn, det bare hits meg hardt. Jeg liker jo for min egen stil egentlig bare å ha min egen stil, for å si jeg prøver å være litt unik, så jeg kanskje ikke sier min så jævlig unik egentlig. Akkurat nå skulle jeg liksom en caps og en hoodie, sånn en two-pack og... Hvordan skal jeg vise dette her da? Herregud, jeg hater å stoppe ting. Så går jeg med den her, og så har jeg hull i buksa, og så går jeg med hvite sokker. Så jeg vet ikke hvor unik det er. Men uansett, jeg handler mest for å klare mine på Junkyard, som jeg da synes er den beste butikken i Norge. Også for eksempel gå på butikker, for eksempel på Carlings, eller Rønnes & Møritz, eller What's So Freaking Ever, så tar jeg og kjøper klærne som synes de er kul, og liksom det passer mot den stilen min. Hæ? Jeg føler meg jævlig kul når jeg står her på å kalle det stilen min for det her. Hanne DP01 spør hvorfor jeg valgte RM, som da restaurant- og matfag, som jeg drar en videregående linje. Og hva er det beste med det, og har lyst til å bli kokk i fremtiden. Og når du skjønte det, hvorfor jeg valgte restaurant- og matfag, er for at jeg har egentlig vært ganske så interessert for mat. Jeg har alltid likt å lage mat, men jeg har aldri vært så interessert at jeg liksom har gått opp på kjøkkenet, sånn som pappa, og laget mat. Det er liksom den lille biten å gå opp fra kjelleren og så opp til kjøkkenet og begynne å lage mat og ta frem alt og bare kutte opp og bare smøkke, og så må du ta vask og... Jeg blir sliten av å bare tenke på tankene. Rett og slett. Det er akkurat det samme som når du skal for eksempel på treningssenter. Jeg er utrolig glad i å trene, men å gå hjem her, ned lerken nå, opp til treningssenteret... Nei, det orker ikke jeg. Jeg orker å trene i 3 timer, men jeg orker ikke å gå fra kjelleren her, ned lerken nå. Og så begynner jeg å trene der i 30 mat. Det orker jeg ikke. Det er for late. Og hva er beste med restaurant- og matfag? Det er vel egentlig at vi får lage mat. Vi får lære utrolig masse. Vi har en lærer som er ekstremt... Som er... Nå blir jeg veldig mange dype følelser og tanker. Jeg har en utrolig flink lærer som jeg er ekstremt glad i. For at han er så flink til å lære. For at det er en ting som jeg ønsker når jeg går i restaurant- og matfaglinja, det er å lære ting. Det er for eksempel... La oss si... I forrige uke da, så skulle jeg lage en hollandais. Det er da en saus som jeg da blandet med egg og sennep og klar av smør. Og den kokken, han lærte meg alt sammen. Hvorfor gjør jeg det her? Hvorfor gjør du det? Hvorfor pisker du fort? Hvorfor har du det der? Ditten og datten. Han sier hvorfor hele tiden. Hvorfor gjør jeg det? Fordi du gjør det sånn, og derfor gjør du det. For at det reagerer likt, og da blir det tykkende det, og derfor tykkende det. Og bare, ja, det å lære ting. Jeg er så glad i å lære ting når jeg kjente mat. Og jeg brenner så utrolig masse for å lære ting på kjøkkenet, og jeg er så glad i å lære ting.
det hender seg utrolig masse. For eksempel akkurat nå, i går så laget jeg pizza fra bunnen. Jeg laget pizza det, jeg laget pizzasausen. Alt sammen selv, jeg laget det. Nå har jeg til og med en day. Enda en del som satt på i stad, bare for at jeg er så glad å lage mat. Også bakting. Og har du lyst til å bli, for eksempel, bli kokk i fremtiden? Og ja, det har jeg faktisk ekstremt lyst til. Den 16. desember, som så skal jeg da til Oslo for å da prøve spill, på prøveinnspilling sammen med en kokk som heter Bård Grenny, som er en ekstremt flink kokk som var med på TV2-programmet Fingrene av Fatet. Og Bård Grenny er en type kokk som jeg digger fordi han sier hvorfor gjør du det her, hvorfor gjør du ditt, hvorfor gjør du det her, det her gjør du fordi han sier sånn hele tiden. Han, vet du, bare av å se 10 episoder så er det utrolig masse. For eksempel hvis du brenner deg og du ikke har noe eksempel, en vaske eller noe kaldt vann i verden, så må du ta på øreflippene, for det er det kaldeste punktet på kroppen. Og det lærte jeg av han. Så Paul Grenny er en av mine forbilder, altså, når det kommer til kokk og sånn. Oscar 142... 142... Hva har du gjort med 20 000 kroner? Og for å være helt ærlig med Oscar, hvis han hadde kommet med en freaking koffert til meg med 20 000 kroner, så har jeg kommet og brukt alle de pengene på å forbedre utstyr på YouTube. Det er seriøst. Jeg snakker seriøst. Jeg er dønn seriøst. Og det har jeg kommet gjort. Jeg har kommet opp til et kamera, studiolys, benk, skjermer, tastatur. Absolutt alt sammen for å da gi min beste underholdning som jeg klarer til dere serier som ser på. For det er det jeg synes er kjempeartig. Kjempemoro. Ja, kjempemoro. Sverre Fosse spør, har du dama? Å nei, jeg har ikke dame, jeg har ikke dame. Men hallo, se på meg selv, se på ansiktet mitt, se på utsynet mitt. Se hvordan jeg oppfører meg, selvfølgelig så har jeg ikke en dame. Sier ikke det jeg sa litt om jeg selv. Dum spørsmål. Matti Priv spør, hadde du jobbet med... Hva hadde du jobbet med hvis ikke YouTube fantes? Eller, hva hadde du jobbet med hvis YouTube ikke fantes? Herregud, gutt, her har jeg gått på skole i 13 år, kan bøtre meg ikke til en tekst i gang, en setning. Hvis YouTube ikke er fantes, kompis, så har jeg nok suttet ned på rommet mitt og spilt hele dagen lang og vært en taper. Det er det jeg for så vidt det også jeg gjør nå. Så ja, det er det jeg kommer til å gjøre hvis YouTube ikke fantes. For det er noen som ikke forstår det, så bare kødde jeg, så ikke ta en seriøs pris. Jenskar17 spør, hvordan får du så mye inspirasjon til YouTube da du allerede går på skole og har arbeid? Og Jenskar17, kompis, du er bedre med greia, ass, vet du? Det er et utrolig godt spørsmål. Jeg våkner opp, skal vi se, nå våkner jeg, våkner opp cirka 6:30 og drar 6:45 til skolen, og sykler opp til skolen. På skolen så har vi praksis eller skole til sånn drit langt. For eksempel på mandag så har vi skole til 4:30, og jeg begynner på jobb på julepiken til 4:00. Og så må jeg sykle ned fra skolen til byen, og det tar ikke sånn at man kiser når jeg sykler drit fort, sånn at jeg sykler noen i 2 år til skolen, og det er bare oppåka. Men jeg er ferdig rundt i 8:30-tida, og jeg er sikkert hjem i 9:30-10, spørsmålet om jeg, eller så tar jeg buss, det kommer litt annet på egentlig på hvor sliten jeg er. Og hjem, og så må jeg redigere, og da er jeg jævlig sliten, og så orket jeg det. Tirsdagen så er jeg utrolig sliten da også, og da liksom begynner jeg med YouTube sånn drit sent etter å komme på skolen, for etter skolen så bruker jeg legge meg og søv. For at livet mitt og døgnet min er bare på topp. Det er en ting jeg skulle ønske meg å få bedre døgnet, tenker jeg. Men det klarer ikke jeg. Det må jo bare være ærlig å si at jeg har så ille med den uten da, at jeg kan bare gå og legge meg ned og bare søve i en uke. Abdirnul, Balabror, spør, hva hadde du gjort hvis Donald Trump kom til Norge? La meg få illustrere det til deg, kompis. Så det var alle spørsmålene som dere stilte meg, eller det var ikke alle spørsmålene, det var alle spørsmålene som jeg trakk ut, som jeg syntes var kjempebra, veldig bra, superbra spørsmål. Men det var spørsmålene som jeg valgte ut. Tusen takk for alle spørsmålene. Det kommer til å komme flere Q&As og muligheter til dette. Hvis du har flere spørsmål, så kan du alltid bruke kommentarfeltet. Legg meg til på Snapchat for eksempel, og være en engel der. Og jeg skal si det på nytt. Hvis du ikke følger meg på Instagram, så bør du da gjøre, for snart så kommer jeg til å ha en giveaway på den Blue Yeti Blackout. Mikrofonen her med Watch Dogs Mother Freaking 2. Som jeg skal gi bort til dere, som takk for 20 000 subscribers, det er sykt altså, 20 000 det er, åh, det er så mye, åh. Så da ber jeg deg å filme på Instagram. Så yes, tusen hjertelig takk for å ha spørsmålet, tusen hjertelig takk for å se på videoen her, hvis du liker den, så tar jeg gjerne å klikke igjen, eller dusk eller slå opp den, her tommel opp igjen, ta gjerne å gjøre det 2 ganger. Sånn i hvert fall lyset er blå,
gjerne og legge en kommentar, ta gjerne og abonner hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en riktig fantastisk, herlig, fin dag videre, så snakkes vi over i morgen med en ny video. Ha det bra, vloggen! Ha det bra! Ha det!